Ouais, qui lève la jambe. Men nå står den på A240. Nå står den på auto nå. Eller er det ikke det? Nei, ikke auto, det er program A. Det er bare chat. Program A, ja. Så hvordan skifter jeg? Det er CMS høyre eller venstre. Men hvis du har på semi-auto, så velger den program selv. I det du kommer igjen først. Skjønner. Hvis du setter manual, så holder programmet seg sånn du velger. Men du kan jo switche mellom alt. A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ja, nettopp. Det er hele alfabetet. Ja. Er det faktisk så mange programmer? Ja, det er det. Du kan endre dem selv. Jeg prøver å bruke J, da slipper du en flere. For hver gang du trykker CMS. Så det er på en måte manual. Haha, jeg fikk Sam til å bruke alle mine tider. Skal jeg ta med Guns. Og så, det står standby air til venstre, og hvis jeg trykker inn CMS'en, så går det til ja, det er operational. Altså, ja, må man ha den på operational? Ja, det er bare i det du blir lokket, når du hører sånn der, når du hører sånn pipelyd. Ja, så man må, mener du at når man blir lokket, så må man skifte til operational? Burde man ikke ha det på det hele tiden? Nei. Du trenger ikke det, for da, den jobber med å bryte en lokk. Så det er, når du blir lokket av Shilka, så hører du sånn, først sånn der du piper det, og så hører du sånn konstant tømmelyd. Og da har lokket deg. Så da bør du trykke inn den. Man bør ikke trykke den inn før den har lokket helt. Eller kan trykke den så fort du hører den der pipinga? Ja. Ok, så hvordan skifter man mellom semi-auto og auto igjen da? Nede på tidepanelet. Til høyre, vet du, helt foran meg. Under motor-gagen. Så man må skifte der, for å skifte mellom semi-auto og manuel? Ja. Ok. Det går jo alltid an å ha på semi, men det er egentlig best når det er radar-stand, for at det er mye mer effektivt å skifte selv. Ja. Men hvordan får jeg på targeting-podden igjen? Jeg har targeting-podd power på. Er det når man velger Maverick? Nei, TGP, så den er bare svart. Ja. Selv om jeg har valgt... Har du stoppet air to ground igjen? Okay. Nei, det var det jeg glemte. Så gjør den der lyden, da betyr at de har lokket deg. Ja. De her skilkene er såpass nærme at de skyter meg hver gang jeg prøver å ta gunbønnen. Altitude. Det er ikke så lett å ta med guns. Men de der SU-23'ene som ikke har guidance på, det går an å ta med guns hvis du er rask. Fy søren, hvor raskt skjøter han da? Skilten lukket på meg, så to sekunder etterpå så var jeg skutt. Ja, så fort den lukket på deg, så burde du egentlig begynne å svinge med en gang. Da er det sving, en sånn jevne svinger mot en høyre lønse. Du kan skifte også, men det går egentlig greit å bare holde en sving. Da henter du... Men altså, hva er det han egentlig skyter med? Er det bare sånne... Det er
høyt 30 mm, tror jeg. Eller hva? Ja. Eller 20, eller ikke? Det var bare... Så jeg bare... Ja. Nei, det er ikke så løy. Det er ganske løy. Du bør egentlig holde deg litt lavt, for de sliter med å skyte deg ut på lavt. Men jeg må legge meg nå, jeg sykt langvakt i morgen, jeg må opp klokka 7. Ja. Det er litt bra litt når du har litt mer fritt. Altitude. Så vi snakkes. Det vet jeg. Opp. Alt. Altitude.
Pull up! Pull up! Pull up! Pull up! Altitude! Altitude!
Warning, autopilot.